Ja, Tommy, hva er det du har sagt til guttene nå i pausen da? Nei, vi må, det var en midtveisperiode der som vi var litt ute å kjøre i forhold til duellspill og diverse ting. Vi hang ikke helt med der, men vi startet veldig bra. God setup, bra i oppbyggende spill. Vi har en, hadde en fin greie gående, ser vi på. Vi fikk vendt spillet. Askild gjorde et bitte i pausen. Vi kom oss litt inn, inn på de siste tredje med bra spill. Det synes vi, det skal vi fortsette med. Og så er det litt sånn veldig små marginer nå som skiller lagen her nå. Men det der å stå litt i det nå, få litt duellspill og vinne, komme oss ut av de 50-50-duellene, det blir viktig for oss. Et bytte i pausen? Ja. Det var et avtalbytte med Jonas Fredriksen. Han er litt som med lysken sin, så okay. Jeg var holdt med 45 minutter med han i dag. Ja, lykke til. Takk.